Bevegde du nettopp på deg? Mystisk. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Madison. Jeg må gjøre et par ting om igjen her. Blant annet å komme meg inn i den safe-en. Så skal vi se. Hvordan var det jeg gjorde dette her nå da? 3 venstre, 12 høyre, 8 venstre. 2... Ja. Ja, så fikk vi den. Og så noe... Ja, det da har vi lest. Så den er grei. Ja. Den safen der kom vi oss ikke inn i forrige gang, husker jeg. Så vi får være nøyd med det vi har, tenker jeg. Off we go. Inn i klokkerommet. Vi må prøve oss å finne ut av den klokkepuzzle. Jeg har ikke peiling hva jeg holder på med her, for å si det sånn, når det kommer til det. Så vi må se på klokken nå, og se om vi får noe fornuft ut av det. Se om vi ser noe mønster, eller noe... Fytti faen, altså. Åh, det er skvått, det er godt. Åh, nei, det bare tar pusten helt av meg. Ok, her er jo det masse bilder, så det er en photography zone. Photography zone. Det var vanskelig å si. Veldig vanskelig. Ok, la oss ta et bilde. Ingenting? Det var mystisk, så vi tar bilder av klokken da. Selve klokken. Ingenting merkelig der. Nei, det skjønte jeg ikke helt hvorfor det er så mange bilder akkurat her. Nei. Skal vi ta bilder for å huske noe, eller er det det går i? Kan ikke helt si jeg vet. Ok, er alle disse her synkronisert? Det er de faktisk. Alle disse her er helt i synk. Ja, ja, ja. Ok. Da har vi lært noe. Denne dingsen som vi fikk. Eksamen. 10:05. Hva var det så... Åja, ok, det var bare... Det var bare ingenting. Ja, så det vi kunne gjøre med de her var jo også bytte ut klokkefeisen på... Jeg regner med det vi skal gjøre. At alle disse klokkene her... Skal være helt lik. Er alle disse i synk også? 10:05. De er ikke 10:05. Da, ok. Oi, hallo. Koko, koko. Alle disse 10:05. Ok. Skal vente litt nå. Den er jo 10:05. Koko, koko. Grab. Ok. Det ser ut som den er korrekt i hvert fall. 10:05. 10:05. Alle disse her er...
i vår farm. Den er halv to. Det er jo ikke helt korrekt. Den er halv to. Den som vi fikk nå da, hva er den? Examen. Den er halv ett. 12.25 står det under der, ja. Den og den er i synk med hverandre. Og de som er på veggen her. De er halv to. Ok, så vi må ha... Vi må ha en halv to til den. Vi må ha en... ti på halv... fem til den. Hva var den vi hadde nå da? Den er ingen av delene. Så... Der har vi en også. Mystisk. Ok. Jeg tror vi får ta oss en runde rundt i huset og se om vi kan plukke opp noen andre clockfaces, rett og slett. For det er nok det vi skal. Jeg tror ikke det skal være mer enn en på hver. Altså, jeg vet jo ikke. Jeg visste at det var en klokkepuzzle i dette spillet her, men jeg har ikke lest løsningen på det. Åh, gi deg! Åh, du blir bare mer og mer aggro du nå, etter hvert så tiden går. Nei! Slutt opp med det der! Blue knees are real! Blue knees is real. Yes, hva enn det måtte bety. Her er den. Hva er den? Må vi ha den? Koko! Koko! Ok, det blir bare verre og verre her inne. Mus, oppfør deg! Ikke hoppe ut etter meg nå da. Ok, vi skal ikke inn der. Jeg har allerede glemt hva de her klokkeslettene skulle være, rett og slett fordi at hun har hoppet ut etter meg. Ok, så den er 10:30. 10:05. Ja, den skal være her. Ok, da stemmer det. Jeg håper dette er det jeg skal gjøre også, for jeg må ærlig talt si at jeg er ikke helt sikker om dette er... Ah, du også! Det er en kraftdass av et spøkelse også. Jeg blir fullstendig nervevrak. Loftet. Der var det en. Vi kan begynne med alt som er liksom i dette området her. Føler jeg er fornuftig. Så la oss gå opp der og kikke. Se hva vi finner. Jeg mener det skulle være en her oppe. Her blir det liv! Fytti grisen. Den er... Hva er den? Halv ti, den trenger vi ikke. Koko, koko, koko! Ja, den trenger vi. Flottings. Ok, den som vi plukket opp nå. Hva? 1.30. Ok. Så den skal vel her. Ja. Koko! Ok, off we go. Ah!
Ja. I need to find the 4 digits to open this door. They must be somewhere. Uff, oh, meg. Jeg tror muligens vi har alle klokkene da. Jeg er ikke helt 100%. Jeg håper vi har gjort dette riktig nå. Men jeg kan ikke se noen annen måte å gjøre det på. Enn at det må matche opp på hver av disse veggene, siden det er 3 forskjellige klokkeslett. Åja, du gikk opp i dag, framfor å gå igjen, ja. Ja. Hun har ikke dukket opp her inne, da. Må jeg si. Nei, alle disse på denne veggen. Er jo 1:30. Ja, så jeg regner med at den skal være 1:30. Og her er det 16:20. Ok, disse da. 5:05. 5:05? Keyboard, virk, vær så snill. 5:05. Hvor skal jeg få den fra da? Den er korrekt. Har jeg misset det nå? Hva er det jeg har gjort feil? Vi må ha en C5:12. Ok, vi må ut på tokt og se om vi får tak i en 5:12. Jeg er litt usikker på den jeg lå fra meg. Hver gang jeg går opp den trappen. Hjelper meg altså. Den jeg lå fra meg, den var jo inne i det gamle... Den gamle delen av huset. 5:12? Den er jo over det, holdt jeg på å si. Den på loftet, da. For jeg var ikke klar over at jeg måtte ha en som var 5:12. Så jeg har sikkert lagt den fra meg en eller annen plass. Ok. Ingen av disse er jo noe jeg skal ha. Ok, det var bare... Nei, det var mystisk. Ok, gå inn her da. Den som jeg lå fra meg i den... Den røde zonen der inne. Er den 5:12? Jeg kan ha lagt den fra meg, rett og slett fordi at jeg ikke var klar over at jeg skulle ha den. Jep. Jeg ser deg. Du er ikke så veldig skremmende når du gjør det der hvert 5. sekund, altså. Nei, da får vi bare se om vi kan være en lykkens smed. Og finne noe så vi kommer oss videre med. Og det var det. Er den 5:11:55? Ja. Ja! Yeah. Ok. Ok, ting begynner å bli freaky her nå.
Bing bong goes the bell. Oh. Hjälp. Oi. Yes. 24. Ikke akkurat mange, men den er låst. Wow. Ok, han er ikke låst nå lenger. Hva sier det bildet til oss? Åja, det er én. Står det der? Det var sært. Ok. Vi har et bilde der det står én på. Er det noe sånn bilde som er kritisk foran det? Ja, jeg kan ikke slette det. Alle som vi ikke trenger, de bare sletter vi. Ah, se her, vi har jo flere av de. Vi har 7 også. Her er det masse... Å, godt da. Vi har masse gamle bilder fra tidligere episoder. Så vi er 1... Ja, vi er 8, 7 og 1. 8, 7 og 1. Hva er her inne, må man tro? Oh boy. It seems like he never finished this one. Huh. Hvor skal den klokken hen? Jeg tror vi må komme oss inn i der, denne crawlspacen med... der med de statuene nå. For jeg tror vi må sikkert ha et objekt her. Eller kanskje den betongblokken. Hvis dere husker den. Ja, det er verdt et forsøk. Absolutt verdt et forsøk. Nei, ikke gjør det. I can't take this anymore. Åh, stakkars gutt. I just can't. My whole body is going numb. Uff, faen meg. Why is this happening to me? Open the notebook. This must be a combination or something. Ah. Ok. Ja, det er, ser sånn ut. Ok, så vi har venstre, vi har høyre, og vi har venstre, ja. Ok. Det må være denne safen her, regner jeg med. Skal vi se. Det er snart over, Luca. Nå går jeg på høyre side, den ytterste linjen der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, høyre. Og 1, 2, 3, 4, venstre. Så 11, 7, 4. 11, 7, 4. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti, elve. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. En, to, tre, fire. Det var ikke korrekt. Er det fra innerste ytterste, kanskje? Ja, det er verdt å prøve. Så 4, 7, 11. 7, 8, 9, 10, 11. Åh, frustrerende. Frustrerende. Hadde jeg bare hatt en musepeker, så kunne jeg vist dere hva jeg snakker om, men... for du ser på det bildet der at det er en pil... på enden av hver av de der. Jeg lurer på å telle den pilen.
Er den et ladd også? Eller er det bare de strekene som er et ladd? Hvis vi tar med pilen da. Ok, vi prøver en ifra ut først. Så 1, 2, 3, 4, 5, 8, 12. 5, 8, 12. 5, 8, 12. 10, 11, 12. Nope. Skal vi se. Nå går jeg utenifra og inn da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Så 12. Venstre 12, høyre 8, venstre 5. 12, 8, 5. 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Ja! Penger! Johnny! Ok. Han vil ikke ha pengene. Vi fikk en nøkkel. Johnny's key. Sier meg ingenting. Er det noe mer her av interesse? Ja, vi må komme oss inn i denne crawlspacen, tenker jeg. Det begynner å bli dags for det. Hva vi skal med den nøkkelen, vet jeg ikke. At er det... La meg tenke, låste dører. Hvor har vi låste dører hen? Den er låst. Ja! Alright. Oh, se her, ja. This used to be Dad's room. What happened in here? Det kan du godt si. Det her er den betongblokken skal, vil jeg tro. The fuck? Fisk, delfin. Kanin. Fuglebur. Hallo. Rotte. Og slange. Ok, dette var kryptisk. Ok. Hallo. Vil du ha den? In order to save the bird, the rabbit jumped into the air, leaving all her friends behind. The snake below the rat remained, while the shark in the depths this plan designed. Okay. Ja, her har vi faktisk en sånn blokk. Har vi flere? Vi har jo en blokk i storage. Skal vi ha med oss dette buret eller et eller annet sånt? Eller skal det bare heve? Ja, vi skal vel sikkert ha det med. Og henge det inne i det der rommet med alle klokken i. Jeg kan tenke meg det et eller annet sånt. In order to save the bird, the rabbit jumped into the air. So kanin scope, leaving all her friends behind. The snake below the rat remained.
Så kanin, råtte, slange, haj. Så kanin. Kanin ska vara högt uppe. Okej, okay, vänta lite nu. Vi gör sån. Slangen. Eller hajen, ska jag säga. Han ska långt ned. Okej, okay, så den är långt nede nu. Den är högre. Slangen, den ska vara under rotten. Jag tror möjligen den här ska här. Och så har vi en block som sagt i storage, den ska vi ut och hämta. Så, då har vi den blocken med oss. Hallå. Men vi trenger ju en block till. Men jag tänker mig om hur den är, det vet jag inte. Vi må bara kanske in i crawlspacen efter vart. Kanske vi finner någon där. Kan vet, muligans. Muligans. Så tar vi, går in här. Okej, okay, så slangen han ska vara under rotten. Och kaninen ska vara överst. Jag vet inte, jag också, jag bara... Åh, keyboard, get egg! Keyboarden mitt verkar inte. Mina damer och herrar, det är lika för det går rätt i bossen. Oho, ja. Det funkar det. This is the book that everyone is talking about. Blue knees. Ugh. What the fuck? A long, long time ago, there was a creature whose name was unknown. It had always lived alone and was often seen on his own. One freezing frosty night, it began to feel so very somber that it fell into a two-day slumber. By the third day, it woke up in blackness, with an illness so serious that both its eyes had vanished in the darkness. The creature crept out of the bed and started crawling, looking for the eyes it knew for sure were rolling. It slithered and rolled so its knees turned blue and sore, since its eyes popped and tumbled, both of them as dust crumbled. It is to this day that it does not have a clue, but that is no excuse to end the pursuit. Okay, där är ögonen hans. Now beware those fleeting eyes and make sure to turn on the lights, for your own sight is at stake if you cannot escape. He's afraid of the light, use something bright for protection. Kan mer det bli s- Oh! Okay. Kan mer det bli snakker om her? Oj! Oj, oj, oj! Okay, ja. I know this is impossible, but I think Dad wrote this. Hi, my name is Johnny, and I'm here to kill you. Var det här han
Jeg tror muligens det var her vi begynte å spille, på andre siden av denne døren. Ja. Vi kom oss ikke inn i den crawlspacen, nå var det eneste. Nå når jeg tenker meg om. Ok. Hva i verden er det vi... Jeg har ingen idé hva som skal oppi der. Blue knees is real. Vi fant noe i hvert fall ut av... Hva det var for noe? Ok. Har vi en ny trussel her nå? Hvor er jeg? Ok, nå vet jeg hvor jeg er. Alright. Hva er du? I have a new friend. His name is Blue Knees. Jeg vil ikke treffe den vanen din. Jeg har ikke lyst til å treffe den vanen din. Ok, her er det åpnet seg. Låst. Hæ? Hva er det? Ok. Er hele layouten å forandre seg her nå? Wow, ok. Det ser ut som de har bare komprimert hele mappet. Jeg er bare nødt til å utforske dette her litt, for dette her var jo absolutt interessant. Blue knees says I have pretty eyes. Oh boy. Blue collectible. Jaha. Dette her tok en vri som jeg ikke forventet. Låst. Dette her forventet jeg ikke i det hele tatt. At det skulle bli sånn. Her har jo vi ritualrommet, ja. Wow, ok. Hva er du? Kommer ikke meg inn der nå? Nei, faen altså. Skulle jeg ha gått inn der før jeg gjorde den klokkepuzzle? Muligens. Vi får håpe det, vi ikke har gått glipp av noe vesentlig. Jeg kan ikke tenke meg det, altså. Devsene kan jo ikke... holdt på å si... Fuck oss på den måten, det hadde jo blitt litt feil. Ok. Hallo, statue. Hei. Jeg vil faktisk heller ha deg etter meg enn Blue Knees. Ok, her var det rommet, ja. Hæ? Hvorfor... Hæ? Ok. Nei, vi likte ikke det. Keyboard, gi deg! Gi deg nå! Blue knees. Går ikke an å gå ned der? Oh boy.
Okej, här är loftet plötsligt. Oh boy. Vänta. Blue knees is angry with mommy. She doesn't want to play. Oh gud. Hvor i verden er det skål da? Inn her? Ok, det var weird dette her altså. Veldig, veldig merkelig. Ja, det er lyskronen igjen som onser seg. Jeg vil ned. Jeg vil at alt skal være sånn som det var før. Jeg liker ikke dette. Kan jeg spille den der også? Ja, faktisk. Ja, det er nok av det. Nok av det. Blue knees is behind you, and he will find what he's looking for. En E og en N. Oh god. Hva er det som er der inne? Oi! Det ligger masse bilder her, men jeg skal jo ikke ta bilder av dette her. Hva er det for en lyd? Se ut som et øye inni der. Ok. Hvorfor bare unnskylde det der keyboardet mitt? Dere er sikkert like irritert på det som jeg er. Hva er den lyden da? Nei! Ok. Oh boy. Hva skjedde nå? Bare døde jeg liksom. Jeg tror vi faktisk bare døde. Ok. Første gang det har skjedd, tror jeg, i dette spillet. At jeg... har dødd, liksom. Jeg lurer på om spilte jeg av alle disse her ordentlig. Jeg tror ikke det. Ok.
Okej. Okej. Jeg begynner å skjønne meg på hvordan mekaniksene her funker. Jeg tror muligens det er meningen vi skal få tatt et bilde av han der. Ja, så det ligger jo masse bilder på bakken her, så jeg går ut ifra... Kanskje vi skal ta et bilde av han på hver location eller noe sånt. Og det er faktisk et øye inni der. Is this a... Wow, okay. A human eye? Er det meningen jeg skal dø på hver location? På hvert fall to locations. Jeg kan høre han, jeg er vel. Kanskje jeg skal dumpe det øyet oppi det hullet der. Ja. There you go. Uff, for meg. Det, han Blue Knees, det er jo han... det er han vi har sett i titelsekvensen, og... liksom... hva skal jeg si... artworken og sånt til spillet. Det er jo han som er i det. La oss prøve den også. Spill den av helt han kommer. Jeg spiller den av helt han kommer. Får vi se om han har etterlatt seg et øye. Jeg håper nå i hvert fall det er sånn jeg skal gjøre det. La oss se igjennom her hva vi har. Hva vei var det nå da? Nei... Jo... okej, ja, jeg tenkte jo liksom... jeg ble litt forvirret her nå, ja. jeg gikk på rent instinkt, jeg, til det her bare det egentlig var. For meg. Det er rett rundt hjørnet her. Her er det. Ok, så det er ingenting inni der. Oh boy. Oh boy. Nei, nei, nei! Forbanna, altså. Jeg fikk akkurat ikke tid til å... Det å skulle ta et bilde av han der, det er jammen ikke enkelt. Vi må gå etter lyden etter han her, tror jeg. Come on! Der fikk vi tatt et bilde av han. Og det bildet er bare smosh.
Ingenting vet de der. Det der ser ut som et øye. Er det bare meg, eller ser det der ut som et øye? Over the kitchen. All over the kitchen. Jeg hører deg, din dås. Vi har jo ikke et kjøkken lenger, har vi det da? Rart de snakket om det, da. Oh. Hæ? Ok, nå ble jeg veldig forvirret her. Ok, så denne her har forandret seg nå. God. Vi har fremdeles safe-en vår der. Den er låst, selvfølgelig. Fy faen. Ok, så jeg kan ikke gjøre noe med den. Men oi. Blue Knees told me he will eat mommy's eyes. Yes. Vi har jo ikke... hun snakket jo om all over the kitchen, men vi har jo ikke kjøkken lenger. Det er jo borte vekk. He's not my friend anymore, he only wants to play with mom. Ja, for hun klagde jo over dette her. Ah, ja. Dette spiller altså. Dette spiller. Nå skal jeg bare holde denne til han kommer. Og det virker som det er da ting forandrer seg. Ok, jeg var ikke kjapp nok. Jeg var ikke kjapp nok der. Er vi nå tilbake igjen der vi... der vi begynte? Skal jeg droppe enda et øye nedi der? Så grandma var ikke syk i all. Dette ting er det som virkelig kjent henne. Okay.
Ha ha ha. Oh ho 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 ho. Oh God. Jeg ser ingenting. Oh! Hvor er vi nå, mon tro? Åh, vi er tilbake her. Åh, jeg hører Madison. Jeg hører et eller annet sånn her pusting her. Og vi er skikkelig skadet. Jeg lurer på, kan vi ta med oss noe av dette her? Ser ikke sånn ut akkurat. Nei. Vi får bare komme oss ut derfra. Hallo? Nei, jeg kan ikke bruke kameraet, nei. Hallo? Jeg så deg. Hvor du tenkte deg? Låst. Ja, nå er jeg spent på hva som kommer til å skje her. Nå følger vi sans etter henne. Alle dørene blir låst. Sint. Veldig sint. Bluenies ville sikkert ikke leke med henne heller. Nå er vi i hvert fall i kjøkkenet. Der jeg hadde lyst til å gå, men... helt hva jeg håper å finne er jo en annen sak. Mister vi øynene, vi også? Er det det som er i ferd med å skje? Oi! Åja, det er bare... Jeg tror vi kan trygt ignorere det der. Jeg kan ikke bruke kameraet til å ta bilder av den der. Nei, vi får bare komme oss ut. Jeg vet ikke om det er så veldig mye håp for Luca her, altså. Kom her! Kom her! Så var det kombinasjonen, da. Ja, her har jeg prøvd meg på noe tidligere. Så, vi ser. Kan jeg discard? Null. Mye bilder vi kan hive her. 0-1. 7-8. Men hva sa de første? Det er 87-10.
Det er jo den rekkefølgen vi har funnet de i. Ups. Vi prøver det. Ja. Hva er du? Aske? Elizabeth Maxwell. Okay. Dad's head. The hanged son. Oh, stemmen har endret seg. Hva i... The hanged son? Nei, jeg må si meg temmelig forvirret her, ass. Åh! Fy faen. Grr!
Oh. Wow, jag är mållös. Absolut mållös. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Ett briljant spel med en förfärdlig downer om en slut. Jag blev lite sån uppriktigt trist och lej och på grund av att upp med Luka, men... Ja, det var nog i alla fall final av Madison. Hoppas dere har lekt serien. Og at dere vil fortsette å følge oss med videoene vi slipper og sånne ting. Takk for at dere ser på. Takk for alle abonnenter, nye som gamle. Og inntil neste gang. Så får dere ha det så bra. Ta godt vare på hverandre. Så ses vi snart igjen. Adios.